Ja, president, jeg har et spørsmål til finansministeren, men som jeg skjønner skal besvares av justisministeren. EU-kommisjonen la 16. mars fram et forslag om Common Consolidated Corporate Tax Base. Forslaget innebærer forenkling av skattereglene for selskap med aktivitet i flere EU-land, som beregnet å innebære 2 milliarder euro i årlige forenklingsbesparelser. På den annen side kan forslaget anses å bryte med nærhetsprinsippet og redusere medlemslandenes muligheter til å føre en ønsket skattepolitikk. Hvilken holdning og på hvilken måte har norske myndigheter øvet innflytelse på EUs prosess med regelverket? Statsråd Storberget. Ja, Finansdepartementet godt kjent med EU-kommisjonens forslag. Forslaget går ut på å etablere felles EU-regler for å beregne skattegrunnlaget for enkeltselskaper og konserner med virksomheter i EU. Dette kan innebære en forenkling, særlig for selskaper og konserner med virksomhet i flere EU-land. Fastsettelsen av skattegrunnlaget skal skje i ett av landene der virksomheten er etablert. Skattegrunnlaget vil så bli fordelt mellom de involverte EU-landene etter en formel som bygger på landets andel av virksomhetens arbeidsinnsats, kapital og omsetning. Reglene er valgfrie, det vil si at skattyterne fortsatt kan velge ligning etter de nasjonale skattereglene. Forslaget gjelder bare fastsettelsen av skattegrunnlaget, ikke skattesatsene. Hvert land står fritt til å skattlegge sin andel av det beregnede skattegrunnlaget med sin nasjonale selskapsskattesats. Direktivet eller forordninger på rettsområdet skatt inngår ikke i EØS-avtalen. Et endelig direktiv på dette området inngår derfor ikke i EØS-avtalen og skal ikke implementeres av Norge. Norge har imidlertid fulgt prosessen med utviklingen av dette direktivet, som har pågått siden 2001, og er i likhet med annen rettsutvikling på skatteområdet godt kjent med innholdet i det nye direktivforslaget. For Norge så vil et felles skattegrunnlag i EU først og fremst få betydning for beskatningen i utlandet av inntekter som opptjenes av filialer av norske selskaper i EU-land. Slike filialer vil etter forslaget kunne omfattes av reglene. Filialinntekter kan imidlertid avhengig av skatteavtalen med det aktuelle EU-landet ofte skattlegges også i Norge. Da må Norge gi fradrag i norsk skatt for skatten som er betalt i utlandet. Indirekte så kan kommisjonens forslag derfor få betydning for norske skatteinntekter, men det gjelder også for alle andre slags skatteregelendringer i utlandet. Finansdepartementet vil følge denne saken videre. Det er verdt å merke seg at det foreløpig bare foreligger et forslag fra kommisjonen som er begynnelsen på en politisk prosess i EU. Det er en lang vei fram mot et endelig direktiv, og ikke en helt enkel sak heller, som eventuelt må vedtas med enstemmighet i rådet. Gunnar Gundersen, vær så god. Ja, president, jeg takker statsråden for et grundig svar. Og det er jo ikke hans spesialområde, så jeg vil vel i og for seg også bare gi noen kommentarer. Jeg forstod statsråden sånn at det da ikke er innenfor EØS-avtalen, at Norge ikke blir pålagt å anvende direktivet. Det behøver jo ikke bety at vi ikke både kan være tjent med å tilnærme oss det, og i hvert fall følge veldig nøye med i prosessen. For det er jo åpenbart, statsråden sa at det kunne komme til å innebære forenkling og besparelser. Det er jo åpenbart at når konserner kan begynne å forholde seg til ett regelverk i stedet for 27 forskjellige regelverk, så er det ganske store gevinster her. Og Norge som en så utadrettet økonomi bør være tjent med å følge prosessen veldig tett. Statsråd Storberget. Ja, det er jeg helt enig i, og jeg er viss på at finansministeren var helt enig i det. Fordi at her, for det første så følger man denne prosessen, men det er et stykke fram. Men det er jo ikke noe argument for ikke å følge den. For det vi ofte hører i denne type saker er at man kommer for sent inn. Slik at man må være med inn i både, så tidlig som mulig. Og det kan, selv om man ikke er rettslig forpliktet til å implementere dette slik man er med andre EØS-akter, så er det altså slik at filialinntektene og fastsettelsen av filialinntektenes skatt, det vil ha indirekte betydning for Norge, fordi at, som jeg sa i mitt hovedinnlegg, det vil kunne innebære at størrelsen på fradraget når man skal beregne den norske skatten blir større eller mindre. Og derfor så har det betydning, og det er jo det som gjør at det er, som også representanten var inne på, viktig at man følger denne prosessen. Gundersen, vær så god. Ja, president, da tror jeg ikke jeg har noe mer oppfølging, bare å si at det er viktig at prosessen følges. Altså, det er jo ikke sånn at man skal harmonisere skattesatser, men man skal harmonisere alt fra avskrivningsregler til alt annet som inngår i skatteberegningen. Og
Og det er det jo sånn sett veldig viktig at Norge følger ganske tett med, og også kan ta ut de gevinstene som eventuelt kan komme fra det. Men det er jo åpenbart at her strider det da selvfølgelig mot ens egen mulighet til å bestemme egen skattepolitikk. Så det er sikkert en ganske innfløkt sak å få igjennom også i EU, og vi bør følge tett og nøye med. Knut Storberget, vær så god. Ja, jeg bare si meg enig i det, så er det veldig kort, for at jeg tror nok representanten har et poeng når dette er komplisert fellesskapsforetagene. Man begynner å ikke diskutere skattesatser, men man diskuterer altså skattegrunnlaget. Og vi vet jo det kan man jo ha mer enn nok av problemer nasjonalt med å få sydd sammen. Slik at det blir spennende å se, for å si det mildt. Men det andre er at dette er prosesser som jeg tror det er veldig viktig at man følger, ikke minst med hensyn til framtidige provenyer for oss selv, men også med henblikk på hva slags type næringslovgivning vi får internasjonalt etter hvert. Fordi dette er jo, som representanten påpekte, viktige instrumenter for å sikre i større grad av likebehandling og en forenkling, slik at det går an å drive virksomhet over landegrensene.